Ja, da vi faktisk direkte fra Kirkegata her i Oslo sentrum med Espen Udland. Du publisher her i ABC Startsiden AS. Hva som har skjedd i dag? Det en veldig glad og hyggelig nyhet. Vi nettopp blitt kjøpt av Trygve Hegnar og ser fram til å kunne samarbeide med en sterk stemme i det norske mediebildet og ikke minst den som har medie som kjernevirksomhet. Hva tenkte du når du først hørte at dere har blitt kjøpt opp? Da tenkte jeg at dette blir kjempespennende. Og så det litt sånn blanding av stor glede, nysgjerrighet, og så bitte litt grann en sånn skrekkblandet fryd i det hele. Så, men vi gleder oss og ser veldig fram til å begynne diskusjonene med deg. Dere har gått fra å være en liten klatt i Telenor-systemet til å nå bli en av de store publikasjonene i Hegnar Media. Hvordan blir det? Det alltid mye bedre å være en bit av kjernevirksomheten og få den oppmerksomheten og den kunnskapen og innsikten som vi trenger for å videreutvikle oss. Telenor har vært en god og langsiktig eier for oss, men i disse tider, i disse ulvetider, så tror jeg det enda bedre å ha en industriell eier som har oss som kjerne og kan aktivt jobbe med oss for å videreutvikle selskapet. Jeg sjekket TNS-siden i dag. Dere jo 7. største på desktop, 12. største på mobil, i hvert fall i dag. Ganske mye større enn hva man kanskje kunne tro. Det ikke rart? Nå har vi holdt på i 20 år. Vi har greid å beholde brukere, vi har greid å øke brukere. Vi har publisert og kommet med nye produkter og nye tjenester. Og så vi ikke så lenger avhengig av startsiden.no når vi nå har greid å få en haug med skulderprodukter som gir oss både omsetning og nye brukere. Og vet du hva? I forrige uke, altså uke 9, så greide startsiden å løfte nesten 2,8 millioner brutto brukere. Det ganske brukbart. Hva det Hegnar Media kan gjøre for dere nå? Det vi litt usikre på, men det vi vet at de har et brennende hjerte der oppe for det publisistiske. Trygve Hegnar har brukt mye penger, tror jeg, på å både få opp de posisjonene han har og til å være villig til å satse på det publisistiske. Og så det litt spennende med den posisjonen hvor han sier at han skal virkelig satse på papir fremdeles med både Kapital og Finansavisen. Men så gjør han også dette kjøpet av oss, som gjør at han også skal satse på den digitale plattformen. Det synes vi blir kjempespennende, og at vi da kan være en bit av et etablert mediehus på denne måten, det gleder vi oss til. Og hva dere kan bidra med inn i Hegnar Media? Du snakker blant annet om at dere kommer til et stort papirkonsern. Skal vi håpe og tro at det digitale skal kunne være vårt bidrag inn? Jeg håper det. Hvordan kan du si noe om Zoom og den type ting? Zoom er jo en ny satsning fra vår side. Hvis det dyrelivet vårt du driver og snakker om. Nei, det ligner veldig. Jeg tenker på summen. Altså. Summen? Hvilken sum? Hva koster dere? Nei, det kan jeg ikke si noe om. Det får du spørre eierne om. Hvilken tilbakemelding har du fått nå? Det ble jo lansert ganske nylig nå. De tilbakemeldingene vi har fått fra selskapet at dette ser de frem til. De gleder seg til å få vite mer om hvordan vi skal videreutvikle selskapet. Men dette synes de veldig spennende, og jeg tror alle ser frem til å kunne videreutvikle de posisjonene vi har med en eier som da har medie som kjerne. Så hvilke muligheter ser du fremover nå? Kan ikke vi få lov til å komme litt tilbake på det, for dette har vi ikke på plass riktig enda. Hva skal vi gjøre resten av dagen nå for å feire det som har skjedd? Jobbe som vanlig. Jeg tror det kravet. Takk skal du ha. Ligg med deg. Ha det.